Hei, jeg Øyvind. Det jeg som lager forslag til miniturer. Bli med inn I min kanal og se på hva jeg har gjort og hva jeg har planer om å gjøre videre. Har du turforslag, så jeg glad for å få kommentarer på det. Send gjerne ditt forslag I kommentarfeltet under.